Yo, what's up guys? Velkommen tilbake til en ny video. På starten av videoen nå så skal vi trekke vinneren på den giveawayen som vi hadde med Team Arnesen MC-verksted for et par videoer siden. Eller forrige video, jeg husker ikke når det var. Et par videoer siden i hvert fall da. Nå har det gått et par uker siden den. Så nå skal jeg opp på rommet, trekke den til å begynne med. Noe litt trist blir fortalt senere i videoen. Etterpå skal jeg gå og teste denne kameralinsen min, som jeg kjøpte i en par uker siden, to eller hva det var. Den skal i hvert fall testes også, se om vi får noen fete klips med den, og noen biler. Så vi stikker opp nå først, ser om noen som vinner, og hvem som vinner, og så skal jeg da kontakte de som vinner. Nå har vi computeren her. Team Arnesen giveaway, winners. Og så må jeg da trykke på draw winners. Ok, draw winners. Team Arnesen, ja. Og vinneren var Kasper Melling, eller Meling, eller Melling, ja, Melling, i Meling. Det står her at han holder til i Os, Os, Norway. Så du er da vinneren. Med tanke på at du bor jo i Bergen da, eller Os, som er i nærheten av Bergen. Så beste for deg vil jo kanskje være å hente den pakken da, hos Team Arnesen MC-verksted på Sotra da. Eventuelt, hvis ikke så kan vi også ta oss og sende den til deg. Men jeg skal ta oss og kontakte deg, og så, ja, finner vi ut av hva vi gjør der da. Men du er i hvert fall, bare stay tuned videre, dere som ikke vant, det kommer nok flere giveaways etter hvert. Så husk å abonner, hvis dere ikke allerede har gjort det. Welcome back, guys! Goofy ass! Velkommen tilbake, folkens. Trimmer nå her. Du sa det sist, dog. Hva var det du sa? Ingenting. Hæ? Hva sa jeg da? Hva var det jeg sa da? Når vi satt i bilen og snakket om 335, hva var det jeg skulle? Ok, det som skjedde er at Alex har solgt bilen sin. Ok, Alex skal selge bilen sin. Igjen. Igjen? Ja. Etter en lang konklusjon, og har hatt denne bilen nå i et par år, så er det å bestemme for at nå skal jeg selge den. Jeg har hatt den for lenge. Nei, jeg har jo seriøst bare, hvor lenge har jeg hatt den nå? 3 måneder? 4? Jeg har ikke hatt bil lenger enn sånn 4 måneder. Men jeg har fortsatt kommet frem til konklusjonen av å selge den. Ikke fordi det er noen gale mann, eller fordi jeg ikke liker bilen. Det er bare det at hold kjæft. Ikke du mobb meg. I hvert fall, så jeg har sett så mye videoer av gamle videoer av 335 nå, og jeg savner rett og slett og manuell gir. Så derfor blir bilen hevet ut for salg. Ignorer han nå, han er litt skitten, så jeg tenkte å vaske han. Men bilen skal selges, han ligger allerede på Finn. Den er her, nede i beskrivelsen. Kjøp den. Jeg har faktisk allerede en del interesserte, så gi meg lyd. Hvis dere kjenner noen som er interessert i M5, så bare til å gi en lyd. Han kommer sikkert ikke til å bruke salg for lang tid på å ryke. Tipper han blir solgt i hvert fall innen oktober. For hvis det ikke er så, kommer jeg sikkert bare til å beholde den. Og så selger han til neste år, hvis han ikke selger i år. Men jeg tviler på at jeg kommer til å slite da. Men her er i hvert fall Finn-annonsen. Her blar jeg bortover nå, her er Finn-annonsen.
I alle fall, jeg skal 590.000 for bilen, uten ratte og felgene. Så det er cirka rett under det de fleste av de andre ligger på Finn. Jeg kan ta opp på skjermen der hva de andre ligger til, så jeg mener det er en grei pris i hvert fall. Mye bra på bilen, nylakerte dører, ny bakfanger, mye fett da, rett og slett. Så ja, all info står jo for så vidt på Finn. All info står på Finn, så sjekk det ut. Linken er på toppen av beskrivelsen. Ikke så mye annet å si. Kommer jeg til å angre på at jeg selger den? Både ja og nei. Kanskje, men jeg tror ikke det kommer til å være samme feeling som 335, for jeg savner veldig denne manuelle kassen, sant? Så derfor... Hvorfor må folk interrupte meg på denne måten? Ja, jeg savner veldig å kjøre manuell gir, så det var egentlig det. Derfor jeg fikk så stort bånd til den bilen på en måte, som gjør nå at jeg savner den. Men den har heldigvis fått seg et nytt fint hjem nå. Han har blitt solgt igjen etter forrige eier, fordi han mente at det ville bli for dyrt og gjøre ferdig bil sånn som han ville ha den, og da ville det koste evig mye penger, så han solgte den igjen. Ja, i hvert fall, nye eier, han tar godt vare på bilen. Hva er det som foregår? Hva skjer med trafikken i nabolaget da? Jeg blir jo avbrytt hvert femte sekund. I hvert fall, nye eier har tatt godt vare på han, og han har han nå 335 da. Så jeg tror ikke jeg kommer til å savne bilen min på samme måte den her da, som 335, for den hadde jeg et ekstremt bra bånd til. Men det her er en dritgøy bil, jeg har litt mer lyst på manuell gir akkurat nå. Det er en KG90 med rimsene, her. Jeg klarer ikke engang. I'm gonna unlock the doors. Halla, velkommen til bilen min, snuppa! Hva heter den igjen? Lesbevik. Ja, Lesbevik, ikke sant. Cruising down the street in the E46. Whipped rundt i E46'en. Ja. Beste bil på jord. Oi, shit, jeg kan ikke skru av Angelisten min. Det? Nei. Du må fysisk ta den. Skru de av. Nice. Og så lås den bad boyen. God damn. Get over here. Shout out til Papsen. Som spant ut et måltid på oss. God damn. Satan. Skjer da? Bare jeg satte meg inn i bilen, så de begynte å dugge herfra til månen. Trym den kubbet et tomat i. Vi var kommet sånn rett ned i krysset, nedenfor min far. Og så kubbet han greien i krysset. Han kubbet en automat E46. Jeg skjønner ikke hvordan det er mulig engang, men han klarte noe ned, altså. Det er mye problem, det er bil. Det er bil? God damn. Kubbet du igjen? Det er bil i det trash. Hva mener du om det er trash? Det er du som ikke kan kjøre. Ingenting. Oi. Ja, starta på nytt da! Hva er det du driver? Det var jævlig kleint. Oi. 20 før det blir for gale. Ja, du har vikeplikt på den! Ja, men ikke ligge bak til drit der. Digg. Favorite candy? The Mississippis or them lifesaver gummies? Give a bag of those. And they're gone. Favorite candy, Reese Pieces or them lifesaver gummies. Can you give me a bag of them? They're gone. Men i hvert fall, tusen takk for at dere så på. Husk å abonnere om dere ikke allerede gjort det.
og gjør dere klar til neste bil, for det blir noe grumt. I hvert fall, takk for at dere så på, og vi snakkes i neste video.